Og det vi fant ut, det vi skrev ned en analytisk løsning, altså en generell løsning med bokstaver, for løsningen av en andregradsligning på den formen der. Dette der standardformen for en andregradsligning, og ved hjelp av å skrive om den der, en omskriving av denne ligningen via første kvadratsetning, som står på side 17 i kompendiet, som vi bruker veldig ofte, så kan denne ligningen løses, og vi får eksplisitte uttrykk for de to, maksimalt to løsningene, som den ligningen kan ha. Og de to løsningene som den ligningen kan ha, den ser sånn ut. Så det betyr i praksis er at når vi har en andregradsligning og skal løse den, så trenger vi bare å identifisere Arne, Bjørnar og Klaus, putte inn i den formelen og regne ut svaret. De svarene her kan både være positiv og negativ. Det har du helt rett i. Så x1 og x2 her kan både være positivt og negativt, og det skal vi se etter hvert. Det har du helt rett i. Så skal vi etter hvert tegne grafene, for det er viktig å få en forståelse av hvordan de ser ut. Men la oss starte med å se på et eksempel. Og da går vi på side 44 i kompendiet. Alle slår opp på side 44. Der tar vi et eksempel. Eksempel, side 44. Der er det gitt funksjon. Og i stedet for å gjøre det, prøve å ha litt input på motivasjonssiden, så tror jeg vi vil døpe om den funksjonen f av x, og kalle den c av x for kost. Stor C da, for ikke å blande med den lille C-en. Skal vi se da. Hvem skal vi kalle det? Ofte kan vi også bruke total cost av X. Hvis vi kaller det da, så skriver jeg at den er X i andre minus 6X pluss 5. Forstod dere hva jeg gjør der? I stedet for å kalle det fin av X, så kaller jeg det TC av X. Og hva står TC for, sa jeg, i økonomisk sammenheng, så blir det ofte total cost. La oss si noe bare helt hypotetisk. At vi har funnet ut at total cost av et produkt, for eksempel, er gitt ved denne funksjonen, og vi skal finne, ikke helt bra da, for du får ikke null kostnad på en ting da, men totalt resultat kan vi kanskje ta da. Totalt, det blir ikke bra del, for dette er et, for det er positiv koeffisient der, så det var ikke godt det heller. Nei, det var helligast det det var. Vi helligast det var helst. Dette er bare en vanlig funksjon, og det kunne vært en hvilken som helst funksjon. Og vi skal for eksempel finne nullpunktantenn der, det kunne for eksempel vært økonomisk sammenheng når resultatet går i balanse. Så det å finne nullpunkter til en funksjon, det er ganske aktuelt, ikke bare i økonomiske sammenhenger, men også i logistikk og andre disipliner. Å finne nullpunkter. Å finne nullpunkter, finn nullpunktene. Er det noen som har anelse hva det vil si å finne nullpunkter til en funksjon? Ja, det er skjæringspunkter mellom funksjonen og x-aksen, det er helt rett. Det er helt rett. Det er helt rett. Det jeg også vil ha sagt i tillegg til det, det er at nullpunktene, vi skal finne den x-en her, som gjør at denne her funksjonen blir null. Altså finn de x-ene, her kan det maks være to da. Kan det være null?
finn de x-ene som gir f av x lik 0. Dette oppgaven. Finn de x-ene som gjør at f av x lik 0, det nullpunktene. Så det oppgaven spør om, finn x. Finn x. Løsning. Nullpunkter. Null pkt. Jo, det det samme som f av x lik 0. Ok, og hva f av x da? Jo, det x I andre minus 6x pluss 5. Da har vi at a, hva det I vårt tilfelle? Ja, det rett. For det står en usynlig en her. Og Bjørnar? Minus 6, ja. Og Klaus? Det 5. Det rett. For en andregradsligning har vi en formel. Har vi en formel. X1 lik minus b minus rota av b I andre minus 4ac delt på 2 ganger a lik minus, og så b det minus 6 delt på minus kvadratrota av. Så allerede her inne kanskje har kvadratrotsgreia som vi lærte om tidligere, så det trenger vi for å kunne gjøre noe, for å løse dette her. B I andre minus 6 I andre, det avgjørende med parentes her? Det noe vits? Minus 6 I andre lik hva for noe? Og minus 6 I andre lik hva for noe? Det øverste dette her, som gir pluss 36. Og det her 6 ganger 6, som minus 30, som minus 36. To helt forskjellige ting. To helt forskjellige ting. Helt avgjørende, med parentes. For her betyr det at den toren her bare skal virke på sekseren. Men her betyr det at den toeren skal virke på hele det dyret som innenfor parentesene. Ok. Minus 4 ganger Arne som 1. Og Bjørnar 5. Det på 2 ganger A som 1. Ok, når vi har en brøkk, så kan det ofte være lurt å starte å skrive med neste ligning, så skriver du bare, starte med brøkkstreken, for den så viktig. Og brøkkstreken, den skal være helt parallelt med likhetstegnet. Ikke sette en brøkkstrek langt under her, så det blir trapp ned. For hvis dere gjør sånn slurvefeil, så garanterer dere at brøkken kommer ut feil til syvende og sist. Så likhet der, på samme nivå, som hovedbrøkstreken som sådan. Skal vi starte med den enkle da? Bare ned I kjelleren først. 2 ganger 1, det jo bare 2. Så det jo full greit. Hva det her blir? Pluss eller minus? Pluss, ja. Og så da gidder jeg ikke å skrive pluss, for at det underforstått. Minus... Hva tar det bli da? 36, ja. Pluss 36.
minus 4 ganger 1 ganger 5 20 ok, så tar vi bare toren en gang til for den så kjekk og grei så ser du at de lager bare brøkstreken på samme nivå som likhetstegnet ikke her oppe, ikke her under på samme nivå ok 6 ganger nei, 6 minus kvadratrota av hva blir dette? Og 16 er hva for noe? 4 i andre og så husk på en ting kvadratrota av noe lureri det bare en overhipp måte å skrive dette der på opphøyd i en halv Matematikeren synes det så kjempekult å skrive dette tegnet her, fordi at en halv det foregår veldig ofte da, i matematikken og økonomien og logistikkverden. Det foregår veldig ofte. Og da har de lyst til at, ok, vi synes det, vi har lyst til å lage et litt mer fancy uttrykk enn denne kvadratrot-greia, enn dette her. Ja, da lager vi oss et sånt kult symbol som dette. Det bare et annet symbol for samme tingen. Derfor så, i bluffene så det kvadratrot-greia egentlig, hvis dere skal virkelig gjøre noe regning. For da kan dere heller bare skrive om på den måten der, og bruke vanlige potensregler. Så hvis dere gjør det da, i stedet for når jeg kløner etter tegnet der, så gjør jeg bare sånn jeg. Og så kladder vi litt her. Kladder vi litt her. 4 i andre. Pam, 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 pam. I en halv. Hva det for noe? 4 opphøyd i. Skal vi plusse eller gange seg to greier her? Gange, ja. 2 gange en halv. Og hva det? Det 1. Det 4 i første. Altså bare 4. Slik at denne her i kjelleren, og denne i toppetasjen. Og det her 6 minus 4 halve. Hvis du synes dette er lettere, så gjør gjerne det. Kan du gjerne gjøre. Du har lyst til å skrive en ny ligning, en ny rad hele tiden, tenker du på? Ja, det er liksom sånn det er lettest. Det er ok, det. Det er helt ok. Og husk på en ting. En ligning sånn som dette her, det er alltid forbundet med likhetstegn. Jeg har inntrykk av basert på fjoråret, og også litt nå, at 20-30% av dere skriver ligninger uten å skrive likhet. Da får dere et trekk. Punktum. En ligning heter en ligning fordi det er en likhet. Det er altså at venstre side lik høyre side. Så den som ikke har likhet, da blir jeg litt skeptisk. Det er alltid ligninger vi snakker om. Så bruk likhet hele tiden. Kan du gjerne gjøre det på en måte her? Helt ok. Gjør det gjerne sånn. Gjør det dere synes er best selv. Så to strek foran. Oi, sånn. To strek foran og to strek bak. For å si at dette her er svaret. Det er to strek under svaret i matte. Det betyr at det x1 som lik 1, og da står det to strek der, og to strek der, det veldig ryddig å føre på den måten. X2, da gjør jeg akkurat det samme. Gjør jeg sånn, og så har jeg en pluss der, lik, og så har jeg en pluss der,
er lik, og så er det en pluss der, er lik, og så en pluss der, er lik, og da får jeg 6 pluss 4, alle. Så dere den? 6 pluss 4 er 10, og 10 halve er 5. Bra. To strek bak. To strek foran. Da skal jeg viske ut dette her, og så skal jeg vise dere en sammenheng som gjør at om dere ikke hadde forstått teorien, så har dere sett det her på som ren magi. Men vi skal forklare dere, og dere forstår litt av det nå, sammenhengen mellom nullpunkt og faktorisering. Det er en ekstremt viktig sammenheng der, som gjør at kjenner du det ene, så har du også det andre. La oss se på det og gå på side, ja, vi er bare på side 44. Så jeg bare skriver opp resultatet en gang til da, for nå. For det er bare resultatet jeg skal ta nå, det var x1, hva var det vi sa det var? 1 og x2 var 5. Før vi gjør det, så vil jeg skyte inn en liten annen ting. Og det her er nesten et retorisk spørsmål. Er det noen av dere som har lyst å vite en metode som gjør at dere kan sjekke så å si alle svaret dere får, ikke bare på øvingene, men også i andre sammenhenger, for eksempel i desember en gang? Skal jeg vise dere en metode som gjør at mange av de oppgavene dere får, kan dere selv sjekke om dere har rett svar, og selv sjekke om dere har rett i forhold til fasiten. Følg med. Spørsmålet, er dette rett? Nå er vi på side 44. Side 44. Er dette rett? La oss si nå at vi sitter på eksamen og skal finne nullpunktene, og så har vi funnet at x1 er lik 5, og x2, x1 er lik 1, og x2 er lik 5, og så er vi usikre, er det riktig eller ikke? Ja, jeg vil finne ut om det faktisk er riktig, så la oss ta en liten test og kladde litt på siden for oss selv, for å være helt brennsikre på at dette er rett før vi leverer inn på eksamen. Da gjør vi følgende måte. Og der står ikke, tror vi, i kompendiet, så vi kan gjerne notere dette. Vi kaller det der for venstre side av ligningen. Så kaller vi det her for høyre side av ligningen. Så ser vi på en høyre side, den er jo barnslig enkel da. Den er lik null. Det var fryktelig enkelt her da. Høyre side er lik null. Steg 2. Dersom dette er rett. Dersom dette er rett. Hva må da også venstre side være lik? Null. En ligning er en ligning, og en riktig sådan, hvis og bare hvis venstre side er lik høyre side. Det er derfor vi kaller det en ligning. Så la oss si akkurat det faktum her. Du kan skyte inn det på side 44 et sted. Det står ikke i kompendiet, så det her er litt sånn off the record egentlig, men vi sier det lær, for dette er en kjempegod metode.
alltid, hvis det matematisk ligning, alltid venstre side like høyre side. Sånn må det jo være. Hvis ikke er det en gal ligning. Dette er jo feil, det skjønner jo Theo med en femåring, at 7 lik 3. Dette er galt. 7 er ikke lik 3. Dette er en ugyldig ligning. Det er galt, det er feil. En riktig matematisk ligning gjelder alltid det der. Venstre side lik høyre side. Ok, hvis dette er riktig, da må venstre side være lik høyre side. La oss teste. Venstre side da, for x1 med x1 lik 1 er lik. Hva blir det da? 1 i andre minus 6 ganger 1 pluss 5 er lik. Ja, kanskje jeg skal gjøre det her. 1 minus 6 pluss 5 er lik. Stemmer det med høyre? Japp, det stemmer. Med andre ord, da kan vi rette oss selv, og så er vi brennsikre på det. Helt sikkert. Neste. Venstre side av x2 lik 5. Den jeg litt mer usikker på. 5 i andre. Minus 6 ganger 5 pluss 5 er lik 5 i andre 25 minus 6 ganger 5 30 pluss som blir til 7 og sist. Yes. Ferdig. Vi trenger ikke å tvile en gang. Dette er rett. Dette her var en andregradsligning. Kunne vi gjort samme testmetoden for en førstegradsligning? Gjelder det samme for en førstegradsligning, sånn som vi lærte om i forrige time? Ja. Fordi at alltid. Står ikke noe her om førstegradsligninger eller andregradsligninger? Gjeld alltid. Så lenge det en gyldig matematisk ligning, venstre side og høyre side er lik. Altid. Bra. Så skal jeg vise dere det jeg egentlig skulle vise dere. Bare tenk hvordan jeg skal formulere det. La oss, dere trenger ikke å slå opp på side 17, for det kan jeg gjøre for dere, men jeg vil ha kvadratsetningene der. Jeg er litt usikker på hvordan jeg skal ta inngangen på det her. For hvis jeg ser noe på den ligningen her, og så vet vi at nullpunktene er dette, da vet vi at denne kan faktoriseres, og la oss egentlig gå baklengs. Siden, nå er jeg nederst på side 44, siden x1 lik 1 og x2 lik 5 er løsning av f av x er lik 0, så er så kan f av x skrives, altså x, la oss bare skrive opp først da, sånn
pluss 5 lik 5 x - 1. Hvorfor dette rett? La oss bare stirre det her og se da. Vi satt jo inn, hvis vi satt inn for 5 her nå, satt inn for 5, så sa vi at det ga 0. Hvis vi satt inn for 5 her da, hva får vi da? 0 gange 4, som lik 0. Men x1 lik 1 også et nullpunkt. Hvis vi setter inn for 1 her, hva får vi da? Ja, og uansett hva vi ganger med når det 0, så blir 0 gange noe blir 0. Så det betyr, i det øyeblikket vi kjenner disse nullpunkter, så kan vi automatisk faktorisere en ligning. Så bare det å vite nullpunkter, gjør at vi kan faktorisere ligninger på strak arm uten å holde på med det her, hva skal jeg si, dildale som vi holdt på med i timene tidligere. La oss skrive ned det med egne ord, og da kan noen hjelpe meg ved å skrive formulering. Konklusjon. Hva foreslår dere ut fra det vi har lært nå? Lager vi oss en konklusjon eller en setning selv? Hva foreslår dere? Dersom vi kjenner nullpunktet til en funksjon, så kan funksjonen umiddelbart faktoriseres. Høres det fornuftig ut? La oss bare skrive det på norsk, og skal formulere litt mer elegant etterpå. Og la oss holde oss kanskje til en andregradsligning da. Men det gjelder mer enn bare en andregradsligning. Så vi kan prøve å ha det litt generelt, og skal formulere litt etterpå. Dersom vi kjenner null pkt til en funksjon f av x, så kan denne umiddelbart faktoriseres. Konklusjon. Dersom vi kjenner nullpunktene, og det kan for eksempel være x1, x2, x3, ... så kan denne umiddelbart faktoriseres, så kanskje vi kan skrive det da. Da f av x lik x - x1, x - x2, x - x3, ... Så kolon sånn. Dersom vi kjenner nullpunktene x1, x2, x3, pam, til en funksjon, så kan denne umiddelbart faktoriseres på den måten. Og det her... Ja. Men hvis svaret
Ja, precis. Det hun sa der, at hvis den ekstrene minus, så blir setter du inn ekstra lik minus her, og så blir det minus minus. Det rett. Det rett. Så det her kan både være positive og negative tall. Og hvis det blir, hvis ekstren for eksempel blir negativ, så setter du inn en negativ ekstra her, og så minus og minus gir pluss. Altså det her er faktorisert form. Så hvis vi skal være snille mot oss selv og spørre oss selv et ja-nei spørsmål og slippe å få et ekstra spørsmål etterpå, så kan vi spørre spørsmålet: er det en sammenheng mellom nullpunktene til en funksjon og faktorisering av den samme funksjonen? Ja, det er det. Har du det ene, så har du også det andre. Så den der faktoriseringen som vi har holdt på med i går og i forrige års, det er faktisk egentlig det samme som å finne nullpunkter til funksjonen. Det tenkte vi ikke på i går. Der ser du hvor mye ting som ligger skjult mellom linjene, som vi blir klar over et senere tidspunkt. Kanonbra å vite. Vi skal ha snart et eksempel, for dette er mye teori da, så vi skal ha mye eksempel. Men som sagt, ikke glem den der hurra-meldingen som vi hadde tidligere da. Da kan vi sjekke alle øvingsoppgavene våre, i hvert fall de fleste, og vi kan sjekke også når vi kommer til desember. Det er nok så bra. Slik at, det jo, jeg ser jo at en del går litt tidlig på eksamenet. Bruk nå den tida som er til å sjekke svaret deres. Ja. Altså, det er veldig bra å lære de greiene her. Ja. Ja. Men på eksamen. Ja. Skal jeg regne ut en ligning og finne nullpunkt? Kan vi bare, altså, er det like bra om vi bare bruker kalkulator til å gjøre det samme? Spørsmålet er om vi kan bruke en kalkis til å bruke nullpunkter. Og som regel så er spørsmålet så presist formulert at de kommanderer dere til å si finn nullpunkter analytisk, det vil si ved regning. Så da kan du ikke bruke kalkisen. Men det går an å bruke kalkisen for å sjekke etterpå. Sjekke at venstresiden eller høyresiden, og bare putte inn tallene og sjekke. Klart det går. Du bare sette inn tallene og sjekke, fordi at alltid, altså hør nå, vi skal ut her da, alltid så må jo venstresiden være lik høyresiden. Så du kan nå for så vidt bare lære deg litt kalkisknep, og putte inn i kalkisen. Men som sagt, ikke være for opptatt av og til enhver tid sjekke svaret. Altså det er mye bedre at dere har tenkt å gjøre det her riktig. For om dere har litt feil numerisk svar, men tenkt riktig, følt riktig, rett mellom regning, da får dere poeng. Selv om dere kanskje har en liten feil til slutt, jeg bryr meg ikke svært om det. Men hvis du er veldig knapp og bruker mesteparten av tiden din på kalkis, og så har du en liten feil, men du har nesten ingen mellomregninger, men du bare nesten skriver med svaret med en gang, fordi at du har brukt kalkis. Null poeng, sorry. Så i verdsett bokstavregning og tallregning på arket, mer enn at dere er kanongod på kalkisa. Dere må kunne bare helt elementære med kalkis, som gjør at du greier å regne ut små ting som du ikke tar i hodet, men ikke sats på kalkisen til å si det er ikke en god strategi. En gang til spørsmålet. Nei, det blir ikke todelt her. Det blir 4 timer eksamen, og så blir det vanlig, skal jeg til å si. Jeg kan vise dere en eksamen etter hvert, øvingstimen etterpå, og det blir
Sånn jeg har vært de to siste årene, så har det vært fire oppgaver, så det en time per oppgave det har vært. Og det ikke todelt, det vanlig, og det meste analytisk regning og sånne ting, og det veldig lite kalkisk arbeid, men pittelitt grann. 90%, 95% regning med bokstaver og sånn som vi gjør på tavla, og 5% kalkisk. Helt rett, da prøver vi å sette oppgaven i en sammenheng, slik at det blir økonomiproblem, det blir logistikkproblem, det blir revisjonsproblem, det blir transportproblem, og sånn som vi kan relatere oss til, så svaret på det ja. Så hvis vi kanskje skal, kan se litt på det, hvis vi går inn på Himmelleg, så får vi materiell for emnet, så går inn på dokumenter, så går inn på 2012 da, Nei, det, kan, da må jeg gå inn på, selvfølgelig på hovedkurset, da, ikke på forkurset, for der har vi ikke eksamen. Det dumt? Matte, materiell, dokumenter. Der går jeg på eksamen, ja. Eksamen main, solution, skal vi se der, det ligger også løsningsforslag. Kan vi se fjorårets eksamen, der, 4 timer. Første oppgave, kan vi se om vi greier bare å... Første oppgave her kvadratisk kostnadsfunksjon fra Møretank, som driver og produserer varmtvannstanker og selg. Så det økonomioppgave. Kostnad, inntekt og fortjeneste. Så her, allerede her kvadratisk, altså. Sånn oppgave får du underveis? Absolutt, sånn får du underveis. Så her, kostnader. Total enhetskostnader. Her brøkket og det irriterende tegnet der. Som vi burde ha skrevet sånn, og så en halv. Hvorfor gjorde ikke jeg da? For å prøve å lure dere sikkert. Ok. Og så ser vi på grensekostnader. Det sånn vi skal komme tilbake til senere. Og her skal finne formler for vis at formler at totalt resultat er gitt ved det her. Og så skal vi finne det som maksimerer enhetskostnaden, nei, minimerer enhetskostnaden og maksimerer resultatet. Men vi er jo økonomer her, vi skal jo tjene mest penger, er ikke det litt av poenget? Under visse betingelser, med begrensede ressurser, så skal vi maksimere overskuddet, for eksempel. Neste, elastisitet i forbindelse med transport. Så her i USA og i New York. Det er jo sikkert noen logistikere her, blant dere. Og vi skal finne sammenhengen. Hvis New York City, som har 8,5 millioner, da sier at de øker med 200 000 ekstra, hvor mye da vil gjennomsnittstida fra hjemmefra og til jobb øke i New York? Som følge av at New York øker med 200 000 innbyggere. Det skal vi blant annet finne ut. Vi hjelper av elastisitet, som vi skal komme tilbake til senere. Neste oppgave. Annuitets- og serielån. Dette er finansmatematikk. Og i forbindelse med at Moldegård Maritime Logistics skal gjøre innkjøp av datautstyr, og det koster en del penger, og de står og på knappene og velger, skal vi ha et serielån eller annuitetslån? Hva er det som lønner seg for oss? Finansmatematikk. Greit. Neste er noe som heter Lagrange-multiplikator. Det er noe for å optimere når vi har begrenset ressurser. Vi har så og så mye arbeidskraft. Vi har så og så mye materiell og råvarer. Hvordan skal vi kombinere det slik at vi får mest mulig utbytte? Best mulig resultat. Og det her er da en liten butikk i byen som driver med fashion. Og da har de begrenset ressurser, altså begrenset med stoff for å lage klær og kåper og alt mulig sånt. Og du og da skal du optimalisere det slik at du tjener mest mulig penger. Så det her er optimalisering.
allerede nå, bare etter 3 dager, så kjenner vi igjen mange ting der nå, som brukes i den virkelige verden, som brukes på eksamen, som brukes i logistikk, som brukes i økonomi, som brukes i revisjon, som brukes i transportsammenheng. Allerede nå. Det vi trenger er kvadratrot, blant annet. Det vi trenger er kvadratiske funksjoner, blant annet. Det vi må kunne er faktorisering, blant annet. Alt dette har vi vært innom de 3 dagene her. Så da ser du litt av relevansen i det. Ok. Da går vi tilbake. Det var en liten digresjon som ble litt lang. Slik at det vi ser her, når vi har funnet nullpunktene, så kan vi umiddelbart faktorisere funksjonen vår. Så nå har jeg lyst til å plotte den funksjonen der. Hvis jeg tar den funksjonen her nå, og så har jeg lyst til å plotte den, og så har jeg lyst til å vise dere figuren. Så gå nå på side 145. Sånn ser figuren, ikke 145, men 45, ja. Sånn ser figuren ut hvis vi plotter x i andre, minus x, x pluss 5, så ser den sånn ut. Det vi må gjøre når vi skal plotte en sånn igjen, det er å skrive opp et sånt skjema som dette her, f av x, og så regne ut mange verdier, for eksempel minus 1, 0, 1, 2, 3, og så videre. Er det noen som har satt opp sånne skjema før fra videregående? Bra. Så det betyr, når vi skal plotte, så må vi sette opp et sånt skjema. Det er litt arbeid, så jeg hopper over det her på tavla. Men når vi gjør det, så blir resultatet i dette tilfellet det som vi ser på prosjektøren. Nå skal vi se om de 2 måtene vi har lært å løse en ligning på, om de er sammenfallende, om de stemmer med hverandre. For hva var de 2 måtene vi har lært å løse en ligning på? Metode 1. Ja, jeg tror du rett, men det var litt lavt. Generell metode. Enten ved regning, altså analytisk, at vi regner på det. Det er metode 1. Skal vi se om vi har plass. Metode 1. Analytisk, det betyr ved regning. Og metode 2, hva det var? Grafisk, ja. Og det er grafisk, litt tullete sagt, da. Stirre metoden, for hva er nullpunktene til denne funksjonen? 1 og 5. Og da spør jeg spørsmålet. Stemmer det med det vi fant ut analytisk? Ja, det gjør det. Og da spør jeg spørsmålet igjen. Det der er faktoriseringen av funksjonen vår. Og dette er et nullpunkt, 0 pkt. Og det der er et nullpunkt, pkt. Hvis jeg spør spørsmålet, dette er funksjonen, dette er grafen, faktoriser funksjonen umiddelbart, uten regning. Sett inn bare 1 og 5. Bare ved å stirre på grafen, så vet du at denne kan faktoriseres sånn. Skrives som et produkt. Du vet det. Fordi at du ser at nullpunktet er 5, og du ser at nullpunktet er 1. Og fordi at du kan se nullpunktene med det blotte øyet, så vet du, uten å regne, at dette er faktoriseringen av funksjonen vår. Vi foreslår at vi tar oss en pause.